Jeg begynte jo når jeg var 6 år, så jeg har egentlig, det har gått i ett siden det. Stort sett hver sommerferie har vært på gokartbaner og alle helger. Så det har vært mye løp, masse kjøring. Dyrt. Det er ekstremt dyrt, og uten sponsorer så hadde ikke dette vært mulig. Da hadde ikke vi klart å holde på dette nivået som vi gjør. Vi har klart en hel dag uten problemer, og farten har vært der hele veien, så det har ikke vært noen problemer, heldigvis. Bra. Det er et godt stykke vei bak nummer to, ser vi på bildene. Ja. Føler du deg overleggende? Nei, jeg vet at det kan gå like fort fra første til siste som alt annet, så det gjelder egentlig bare å holde fokus hele veien. Før NM har vi egentlig prøvd å kjøre så mye kart som mulig, masse løp før det. Vi hadde også 2 dager med trening før løpet begynte. Så når løpet begynte så hadde vi funnet ut av mye oppsett og visste at det gikk fort. Og så når løpet begynte da så følte jeg egentlig ganske trygg på at vi kom til å henge med, men vi visste at ingenting var avgjort enda. Men underveis i løpet da, så klarte jeg å holde roen, og farten var der, så klarte vi å holde det hele tiden. Så ble jeg norgesmester. The calm before the storm. A new continent, a new culture, and the steepest hill in world karting to overcome and organize the most iconic image of the Rotax Grand Finals. It isn't only the drivers who must be inch perfect. Vi kommer ned der med kjøreutstyr, og resten motor, go-kart og diverse utstyr som vi trenger utenom, det blir trekt for at det skal være mest mulig likt da, i forhold til sjåførene, at det skal stå på sjåfør og oppsett. Har du gjort noen ekstra forberedelser til dette løpet? Vi er på vei nedover, eller skal reise nå, ned til Andebu for å teste den go-karten som vi skal kjøre der nede, med de riktige dekkene, som er Mojo-dekk, som vi ikke kjører i Norge, og få testet litt forskjellige oppsett og bli litt kjent med karten før vi kommer ned. Kjenner du noen konkurrentene? Nei, jeg har egentlig ikke peiling på hva jeg kommer til. Jeg synes kanskje det kan være litt positivt, at jeg ikke vet hva jeg kommer til. Og at det vil kanskje gjøre at jeg er litt mer skjerpet da, og litt mer fokusert når jeg kommer der. Gruer du deg? Nei, bare gleder meg.